Da vil jeg også si velkommen til alle som her. Og kjekt å se mange, mange gode gamle venner, og så også se nye. Teksten for i kveld, den er kort. Den er en setning fra Bibelens nest siste vers. Åpenbaringen 22, 20. Og en setning i dette verset lyder slik. Ja, jeg kommer snart. Jesus kommer snart. Det budskapet har vært forkynt i snart 2000 år. Og det er mer aktuelt enn noen gang før, selvfølgelig, for vi er nærmere den dagen i dag enn noen gang før. Men det er slik, kjære venner, at det budskapet, det skal lyde til alle tider. Apostlene, de trodde at Jesus kom i deres tid. Det forstår vi når på talen som Peter holdt i apostelgjerningene 3, for han sier der til Israels folk, «Fatta et annet sinn og omvend dere, så deres synder kan bli utslettet, for at husvalelsens tider kan komme fra Herrens åsyn.» Og han kan sende den Messias som forutvar er utkåret for dere, Jesus, ham som himmelen skal huse inntil de tider da alt det blir gjenopprettet, som Gud har talt om ved sine hellige profeters munn fra eldgamle dager av. Jesus kommer igjen. Det var det Peter trodde, og enda sterkere får vi det fra Paulus sin munn og penn i 1. Tessalonike brev 4. For der taler han om to grupper. Han taler om de som er sovnet inn, og så taler han om vi som lever, som blir tilbake inntil Herren kommer. Ser dere? Altså, noen var allerede død. Men det var noen som lever, vi, altså Paulus, som lever inntil Herren kommer. Altså, han forutsatte at Herren kom i sin levetid. Og akkurat det er den rette innstillingen å leve på, også for oss i dag. Å regne med at Jesus kommer i vår tid. Ja, jeg kommer snart, sa Jesus. Jesus kommer. Men han er ikke kommet enda, og som jeg sa, dette har vi forkynt nå i snart 2000 år. Har vi tatt feil? Har Peter tatt feil? Har Paulus tatt feil? Nei. For den gode Peter, han har noe å si oss om den saken. Han sier nemlig i Peters andre brev, kapittel 3. Dette skal dere først og fremst vite, at i de siste dager skal det komme spottere med spott, som farer frem etter sine egne lyster, og som sier, hvor er det blitt av løftet om hans gjenkomst? For fra den tid fedrene sovnet inn, forblir alt slik det har vært fra skapningens begynnelse. Spottere
som setter spørsmålstegn, Herren drøyer, han kommer jo ikke, hvor det blitt av løftet. Men Peter har svaret på dette, og det kommer senere i kapitlet, fra vers 8. Men en ting må dere ikke være blinde for, mine elskede, for Herren er en dag som 1000 år, og 1000 år som en dag. Herren er ikke sen med løftet, slik noen holder det for senhet, men han har tålmodighet med dere, for han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal komme til omvendelse. Der får vi svaret. En dag i Herrens øyne er som 1000 år, og 1000 år som en dag. Herren er ikke sen med løftet. For 61 år siden så gikk jeg for presten. Det var et stykke lenger ute her, ikke så fjern fra vårt område. Vi bodde i Sunnhordland den gangen, og vi tilhørte Skånevik prestegjeld. Presten vår het Sverre Myklebust. Jeg har fortalt dette før, så dere som var på konferansen her for 7-8 år siden, kan kanskje huske det igjen, men jeg gjentar det likevel, for det at Sverre Myklebust var en evangelisk og varmhjertet kristen personlighet. Han var for øvrig svigersønn til Mathias Orheim. Det hadde sikkert ikke noe dårlig innflytelse det heller. Men nå skal dere høre. Han forsøkte for oss konfirmanter å gi oss innsikt i den kristne tro og lære, alle sider. Og blant annet så talte han varmt og alvorlig om Herrens komme. Og han talte så alvorlig om dette at jeg, som en 14 år gammel gutt, som ikke hadde fått det rett med Gud enda, jeg ba faktisk til Gud, ikke om å bli frelst, men om at jeg måtte komme meg hjem til mine foreldre før Jesus kom. Så levende var det. Gud svarte på den bønnen, men det som jeg burde ha bedt om, hadde jeg tenkt på i ettertid, det var at jeg måtte bli frelst. Det gjorde jeg også, men det gikk flere år før den dagen kom da jeg fikk åpne mitt hjerte for Jesus og ta imot ham som min frelser. Når jeg ble frelst, så fikk jeg høre mye om Herrens komme. Det var veldig aktuelt i slutten av 50-årene å tale om Herrens komme. Hadde man bibeluker, så var det ofte at det var tema. Jesus kommer igjen. Ja, jeg kommer snart. Og etter hvert så fikk jeg høre utdypende forkynnelser om dette tema. Og det var at det er to faser i Herrens komme. Han kommer på en måte i to omganger. Han kommer først for å hente bruden, og det er det Paulus taler så detaljert og fint om i 1. Tessalonikerbrev 4. Og hva står det der? Jo, det står at Herren skal komme ned fra himmelen, og så skal de troende rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren. Det står det. Så står det i Zakarias 14, 4. På den dag skal hans føtter stå på oljeberget. Er det samme begivenhet? Nei. Det kan ikke være det. Nei. Jesus kommer i to faser. Først kommer han for bruden, for å hente den hjem. Nå kan jeg ikke gå i all for mange detaljer her, men den vanlige forståelsen er at det vil gå en periode på 7 år fra bortrykkelsen til Herrens komme og hvor hans føtter skal stå på oljeberget. Første komme er for å hente bruden hjem, de troende
så langt vi skjønner fra pinsedag til bortrykkelsen, alle som hører Jesus til, blir rykket opp i skyer. Så kommer han til Oljeberget, og da kommer han for Israel, først og fremst. Ja, også for hele verden, men han kommer for sitt folk, Israel. Da står det faktisk at de skal skue opp til meg, som de har gjennomstunget, sier Zakarias, eller siterer det som Herren skal si. Han kommer for sine egne. Og det vil bli en vidunderlig dag når vi skal rykkes opp i skyer og møte Herren, for det står vi skal alltid være med ham. Vi skal for alltid være med Herren. Og så står det som en fin avslutning på dette avsnittet. Trøst hverandre med disse ord. Vi som lever i Norge, vi har det så godt i dag. Så veldig godt, sosialt, økonomisk. Vi har fred, vi har det så godt. Men det er ikke alle som har det så godt i denne verden. Daglig er det noen som lider martyrdøden fordi de tror på Jesus. I muslimske land, vi vet det er tøft i Nordkorea, for å bare nevne enkelte eksempler. Tror du dette budskapet om at Herren skal rykke oss opp har aktualitet for dem? Det burde ha det for oss også, for vi vet det blir så mye, mye bedre å være hjemme hos Jesus, selv hvor godt vi har det her på denne jord. En vidunderlig dag. Det er Bibelens budskap. Det er vårt salige håp at vi skal få komme hjem til Jesus. Men jeg ser også for meg den vidunderlige dagen når Jesus skal møte sitt jordiske folk, sine brødre etter kjødet. Tenk, hele Israel skal bli frelst på en dag. De skal se ham, de skal akseptere ham som Messias. Vi har et bilde på det i det gamle testamentet. Når Josef åpenbarer seg for sine brødre i Egypt. Hvis du vil lese noe i skriften som berører hjertet, så les 1. Mosebok 45. Dere vet at Josef hadde møtt brødrene første gangen. De var reist hjem, og så kom de andre gangen og skulle hente mer korn for å overleve. Og så kom det øyeblikket, det hellige øyeblikk, da Josef vil fortelle sine brødre hvem han er. Da kunne ikke Josef lenger legge bånd på seg for alle dem som sto rundt ham. Og han ropte, «La alle gå ut fra meg!» Og det var ingen til stede da Josef ga seg til kjenne for sine brødre. Han brast i gråt, og gråt så høyt at egypterne hørte det, og de hørte det i faraos hus. Vers 4. Da sa Josef til brødrene, «Kjære, kom hit til meg.» Og de kom bort til ham, og han sa, «Jeg er Josef, deres bror, som dere solgte til Egypt. Men vær nå ikke bekymret eller urolig, fordi dere solgte meg dit. Det var jo for å berge liv at Gud sendte meg hit i forveien for dere.» Kan du se for deg dette som vil skje på Oljeberget, når han setter sine føtter der og møter sitt folk, sine brødre, og de aksepterer ham, forstår han er deres Messias. Jo, det er en herlig dag. Se, jeg kommer snart. Jeg skal ta med ganske kort to ting som forteller oss hvor langt vi er kommet. Jesus sa selv at dag og time kjenner ingen.
Ikke engang himmelens engler, men bare min far. Så ingen av oss vet dagen, men vi er bedt om å kjenne tiden. Og i denne tid så er det to ting som jeg skal nevne. Det er Israel. Utviklingen av Israel. Og så er det syndens tilstand på denne jord, slik den tiltar, og som vi ser det i dag. Det er to tydelige tegn på at dagen nærmer seg med raske skritt. Dette med Israel, de som studerer, skal vi si, menneskenes adferd og utvikling, de må innrømme at det er et mirakel at Israel har beholdt sin kultur, sin tro, sitt språk, gjennom 2000 år, spredt blant folkene i diasporaen, som vi kaller det. De blir ikke oppslukt av hverken det ene eller andre folkeslag. De var jøder fortsatt. Og i midten av 1800-tallet så våknet det til livet blant jøder rundt om i verden en trang til å komme til Israel. Vi har nettopp lest i en bok at det var 10.000 av jøder som reiste inn til Løfteslandet i den tiden, i det siste halvdelen av 1800-tallet, mens det enda tilhørte det ottomanske riket. Det var jo en del av det mektige riket den gangen, men jødene flyttet inn. Og så kom jo Theodor Herzl og grunnla sionismen i 1894, og så akselererte det. Og etter Første verdenskrig, vet vi, så var det britene som hadde mandat over dette området, som i dag er Israel, og som eller Midtøsten, om vi kan si det sånn. Utviklingen her er et tydelig vitnesbyrd om at vi nærmer oss tiden. Så fikk Israel sitt land i 48. Så hadde de vært angrepet fra første dag i alle disse år. 65 år. Så hadde de vært i konstant press fra sine naboer, og enda eksisterer de. Se på fikentreet, sa Jesus, og alle trær. Så snart det springer ut, og dere ser det, da vet dere at sommeren er nær. Israel er fikentreet. Det blomstrer. Og så var det dette med synden. Det er jo negativt å snakke om det, men jeg føler det likevel nødvendig. For vi må ikke være blinde for den tilstand vi har kommet i. Når jeg var ung, så var det synd da også. Men det var ikke slik at man hyllet synden slik som man gjør i dag. Da var myndigheter og offentlighet, de tok avstand fra synden. I dag så omfavner vi den. Og langt inn i kristenheten så aksepterer man synd. Jeg tenker da spesielt på dette med homofilt samliv, som er så klart sagt i Bibelen at det er synd. Og så skal man akseptere det og til og med velsigne det. Når vi er kommet langt. Når Paulus omtaler synden i første Romerbrev 1, så er det en skala som går nedover. Han nevner flere slags synder, og nederste trinn på denne skala, det er homofili. Det er liksom siste trinn. Vi kan alle falle i synd. Og Johannes sier at om noen synder, så har vi en talsmann. Jeg skriver for at jeg ikke skal synde, men om noen synder. Og dersom vi bekjenner våre synder, så er han trofast og rettferdig og renser oss for all urettferdighet.
Men å leve i synd, å velsigne synd, da er det ikke noe tilgivelse lenger. Vi må erkjenne vår synd, og vi må tilgivelse. Da får vi det. Det er Bibelens budskap, og det er derfor det er håp for oss alle. Vi kan falle, men vi omvender oss. Men den som er leve i synd og får aksept for sin synd, det er ikke noe som kan gå upåaktet hen. Gud vil dømme den dag. Jesus kommer snart. Og jeg vil appellere til deg som måtte være her i salen, som enda ikke hadde rett med Gud. Gjør ikke som jeg, at du venter. Jeg ventet faktisk i 5 år. Det er ikke sikkert at Jesus venter 5 år før han kommer. Det er ikke sikkert du lever om 5 år. I dag er nådens tid, er Bibelens budskap. Søk Herren mens han er å finne, kall på ham den stund han er nær, sier Esaias. La det allerede fra dette første møte være en appell til deg om å få det rett med Gud. Så kan du se opp med glede og vente på hans komme. Se, jeg kommer snart. Og om vi kunne gi det samme gjensvar som står i dette verset. Ja, amen, ja, kom, Herre Jesus. Og helt til sist vil jeg sitere 1. Peter 1,13. Sett deres håp fullt og fast til den nåde som dere får i Jesu Kristi åpenbarelse. Hvis du er redd for at du ikke holder mål, så skal du ikke sette et håp til din egen helliggjørelse. Du skal sette et håp til Herrens nåde, også ved hans komme. Det blir av nåde, vi får være med hjem. Ikke av fortjeneste. Amen.